Gjennom livet legger du utallige planer. Både store og små. Noen blir noe av, men ikke alle. Du legger planer for andre. Og for deg selv. Du legger planer for to. Eller tre. Du planlegger din første bil. Når du skal ha ferie. Om du skal ha hund eller katt. Hvor gjestene skal sitte, og hvem som skal komme. Noen av de fineste øyeblikkene i livet er et resultat av litt planlegging. Hvorfor skulle det plutselig endre seg? Et godt liv hele livet handler ofte om å fortsette med mye av det du trives med i dag.